Stian! Yo! Hei! Hei! Hallo! Hva skjer? Nå har jeg funnet en saks. Ja. Nå må jeg klippe ting med. Og så har jeg også funnet strips. Fordi at vi har nemlig pønsket ut noe. Dennis driver og flytter. Vi skal rett og slett stripse alt vi finner, som er hans. Det skal stripses. Ja. Og alle kutte opp muligheter. Kniver, sakser. Saks. Det skal også stripses. Så nå kan ikke han få opp med sånn, med mindre han finner en saks. Og vi skal stripse alle saksene, alle knivene. Vi skal gjemme alt som er. Der det er kniver i skuffa og sånne ting, skal vi stripse fast. Her har vi pulten til Dennis. Shady ass F. Headsetet på. Her kanskje? Tar vi den her sånn her. Gjennom sånn her. Gjennom sånn. Kanskje vi tar tastatur også? Tastatur? Ta det gjennom sånn her. Tror du det går? Da prøver vi. Lykke til! Ja, vi skal rett og slett nå begynne at vi skal blø neseblod. Men ja, det vi gjør er at vi rett og slett pranker Dennis, for nå er vi lei. Han og Ken, en kompis av oss, de driver hele tiden og pranker oss. Så vet du hva? Nå er det på tide med hevn. Dennis! Hvor kan det være ting? Man ville kunne få opp øverste skuffa, fant jeg ut, uansett. Ok. Så jeg tar ut alt dritten inni. Ja. Og så legger vi den, hvis jeg får plass. Med skuffen over to. Ja, sånn, ja. Og så stripser de to sammen. Da skal jeg åpne opp. Hva faen? Selvfølgelig, vi er jo ikke dumme. Vi skal jo ta vare på noen som kan kutte opp dette greiene her. En tang. Og den legger vi i. Ja, vi har shady plass, holdt jeg på å si, legger den også. Inni PC-en min, den legger vi inn der sånn. Hvis det går, legger den inn her. Sånn. Jeg tror ikke han kommer til å tenke at, kanskje det ligger noe jeg kan kutte opp stripsene med i PC-en til Ruben! Og hvis han gjør det, så skal han bare få lov til å kutte opp! Ja, så hvis han finner han, da er det greit. Men jeg tviler sterkt. Det er altså maten i premien, altså. Jeg vet aldri hvor kreativ Dennis er, så vi stripper denne her også. Jeg tror ikke han klarer å åpne noe med en pulsklippe. Ja, men du må være sikker! Jeg tror vi har det nå, altså. Seriøst, hvis han har et eller annet på lur nå, så blir jeg litt skuffet. Jeg håper ikke han har det. Nei. Vi har vært leite gjennom hele huset etter alt mulig ting man kan kutte med. Så ja, da venter vi egentlig bare på at Dennis skal komme. Han gjorde hva? Hæ? Gjorde, hva har jeg gjort her, faen? Hva? Hva er det her? Et eller annet skjer nå, det er prank. Det er strivsa fast. Du må fikse selv. Er det en kamera her, eller? Hvor er kameraen da? Borte. Sånn bra å ha fått igjennom. Du har lett kjent på deg, men. Ja. Ja, det. Dårlig prank! Jeg skjønte de greia. Hva er det greia her for noe? Jeg stips og saks over. Jeg burde ha skjønt det. Jeg håper det, Riven! Han stripsa deg også! Han håper deg, vet du det? Er det noen flere som har stripsa nå, eller hvor skal jeg? Har vi ikke saks her? Du må finne saks! Det er en del av challengen! Oh my god! Du har stripsa her også, ja! Han er kniv. Jeg har ikke dusjet i dag, jeg. Men fikk du seriøst å åpne den i skuffa? Åja. Oh, ja, det kom under sånn, ja. Det er derfor vi tok alle sammen. Saks! Det ligger igjen på bordet. Fett. Se på det her, da. Hvem synes ikke det var der, da? Det er meg og Preben. Hva har jeg gjort med hjernen, liksom? Vær så god.
Great meme. Yay!